Ja, Berit, da har vi jo kartlagt ernæringssituasjonen din nå i et par dager. Og jeg vil gjerne snakke litt med deg hva vi har kommet fram til og hva slags tanker vi har rundt det. Er det greit at vi prater litt om det nå? Det kan vi gjøre. Og så har jeg vært hos tannlegen. Og da fikk jeg litt tips om tannstell som ikke jeg kunne fra før. Og så hadde jeg et hull. Og det har han reparert, så nå er det bedre å tygge. Og så godt å høre at dere fant ut av hva som var problemet med tennene. Ja. At du fikk ordnet opp i det. Og så har datteren min og jeg vært og handlet og kjøpt ordentlig gulost og meiresmør.